Velkommen til en ny episode av Arias Fokus. Arias, det en tverrfaglig forskergruppe ved Høgskolen i Østfold. Vår forskergruppe har da et fokus på demokratiske verdier, og hvordan disse verdiene undergraves eller bygges opp ved å se på ulike dagsaktuelle temaer. Mitt navn Elin Strand Larsen. Jeg da nestleder i forskergruppen. Jeg førsteamanuensis og medieviter ved Høgskolen i Østfold. Og med meg i dag så har jeg Frank Orban. Han leder i forskergruppen Arias. Han også førsteamanuensis og historiker. Og har også en interesse for fransk historie, kultur og politikk. Og har også forsket på populisme. Han også medprogramleder for podkasten Frankrike forklart. Og i forbindelse med det franske presidentvalget neste år, så har vi da valgt oss et fokus på Eric Zemmour. Han en fransk skribent, han en forfatter, men aller mest kjent han vel for å være en fransk politisk provokatør på den ytre høyre fløyen i fransk politikk. Og det mye mulig at han stiller til presidentvalget som da neste år. Han har også blitt kalt en fransk Donald Trump. Men stemmer dette? Frank, kan du starte litt med å fortelle oss hvem Zemmour? Hva bakgrunnen hans? Jo, jeg tror, takk Elin for at jeg fikk lov til å være med i denne podcasten. Det veldig interessant å se på Zemmour. Han en merkelig skapning i fransk politikk. Og jeg tror det veldig viktig å vite litt mer om hans bakgrunn før vi begynner å snakke om hva slags ideer han forfekter. Han født i Montreuil i Frankrike i 1958. Og han oppvokst i forstedene i Paris, altså Drancy, som en forstad, og så Château Rouge, som en del av Paris, men en litt sånn folkelig bydel av Paris. Og han har foreldre som opprinnelig kommer fra Algerie. Nærmere sagt, hans familie barbarisk. Altså, barbarene var jo de folkeslaget som bodde i Algerie før araberne kom. Men han presenterer veldig ofte seg ikke som algerier, eller med algeriske røtter, men som en mann med barbariske røtter. En annen ting som viktig jo at han kommer fra en jødisk familie. Så han har egentlig en innvandrerbakgrunn. Første generasjons franskmann som første generasjons innvandrer. Annen generasjon, foreldrene utvandret til Frankrike. Foreldrene kom til Frankrike akkurat i 1958, det vil si før, det var midt under krigen mot Algerie, men det var før Algerie ble selvstendig i 1962. Og det har betydning for familiehistorien faktisk, for det har alltid vært et savn etter det franske Algerie som ble tapt i 1962, og det kan vi komme tilbake til. Og så har jeg omtatt litt flere ting. Far kjørte ambulanse, mor var hjemmeværende. Det var liksom trange kår i den familien, så vi snakker ikke om en mann som en typisk fransk politiker som kommer fra borgerskapet, som på en måte etnisk fransk, men i likhet med Sarkozy, med tidligere president Sarkozy, som hadde ungarske greske røtter, så har Zemmour utlandske røtter. Og det jo interessant å vite litt om det bakgrunnen, når man vet hva slags ideer han forfekter i dag, særlig om innvandring. En annen ting som interessant, synes jeg, i lyset av når man leser han, når man hører på han, så har han et veldig spesielt budskap om kvinner, han har et veldig spesielt kvinnesyn. Men når man ser på barndommen hans, så var far veldig ofte borte, altså han jobbet veldig mye, han kjørte ambulanse, så Zemmour ble oppdratt hovedsakelig av mor og bestemor. Så han har vokst opp i et veldig kvinnedominert miljø, noe som kan ha hatt betydning for hans syn på kvinner. Han beskriver sin bestemor og sin mor som to meget sterke kvinner.
men det var i et det var så sagt et miljø som var hjemme. Det var sterkere kvinner hjemme, ikke ute. Han var en god elev på skolen, men han slet en del med å bli akseptert av andre. Og hans måte å heve seg på, for han er ikke høy, han er ikke kraftig bygd, han er ganske liten og spinkel. Så hans måte å finne trøst på, det var gjennom litteratur. Han var en veldig god elev på skolen, han gjorde det veldig godt på skolen. Og han var en flittig leser. Man aner nesten litt ensomhet i den personlige beskrivelsen. Han studerte politikk ved Sciences Po i Paris, som er for så vidt ikke en eliteskole, men noe av det mest prestigefylte når det gjelder offentlig skole i Frankrike. Og så prøvde han å komme inn ved to anledninger på ENA, som er skolen for, altså den høyere skole for administrasjon i Frankrike. Dette er en elitisk skole. Hvis du kommer ut av ENA med gode karakterer, så får du garantert en karriere med en toppstilling i staten. Så det prøvde han på to ganger, og han mislyktes med å komme inn. Han bommet på den muntlige delen av eksamen. Etter det så prøvde han han prøvde seg i en karriere i reklamebransjen, men det var heller ingen stor suksess. Så den første delen av sin mor plasserer han i forhold til hans bakgrunn, tysk bakgrunn, ikke sant? Han er franskmann med algerisk, jødisk røtter, som kommer fra en arbeiderklasse, som kommer fra arbeiderklassen. Og hans vei inn i det franske var gjennom meritokratiet, det var gjennom skolen, det var gjennom å ta inn over seg de franske symbolene for republikken. Ofte sier han at jeg har fortjent å være fransk fordi at min familie har gjort det som skulle til. For eksempel ved at han fikk et fransk fornavn. Han klager veldig ofte innvandrere i Frankrike for å gi sine barn utlandske fornavn, men han fikk Erik som fornavn, som et bevis på integreringen. Så han betrakk seg selv som et praktfullt eksempel på god integrering, god assimilering, ikke integrering, men assimilering, ved at du bare kutter deg selv fra dine røtter, og du blir en del av et kollektiv, av det franske, den franske republikken. Og da er du på en måte uavhengig av hudfarge, religion eller etnisk bakgrunn, så er du et medlem av den universelle republikken. Og da vil han kreve selvsagt at de som skal assimileres eller integreres, gjør det samme. Når det gjelder hans karriere, så er han kjent som skribent. Du snakket om en skribent, en provokatør. På stand så har vi et ord som heter polemist, ikke sant? Altså, den som liker altså krangel, rett og slett, og argumentere. Og han begynte sin karriere i en avis som heter Quotidien de Paris, mellom 86 og 94, og da begynte han å jobbe politisk stoff. Det var da han møtte sin kone, som heter Mylène Chiche-Partiche, som også blir hans advokat etter hvert. Og det har faktisk litt betydning. Og så jobbet han som journalist i Informatin, etter at Quotidien Paris forsvant. Dette var jo mellom 1994 og 1995. Han skrev noen artikler for Marianne i 1997, Valeurs Actuelles i 1999. Og så ble han journalist i Le Figaro. Dette var til og med 1996, og Le Figaro er jo Frankrikes. Så det er en riksdekkende avis, og det er den største avisen som man kan betegne som høyre, moderat konservativ. Så det var da han ble kjent som forfatter. Han dekket politikk frem til 2009. Han gikk av først i 2010, kom tilbake i 2013 og skrev artikler. Han hadde en egen spalte i Le Figaro Littéraire. Og så skrev han artikler for Spectacle du Monde i 2013, til magasinet forsvant i 2014. Og han har egentlig skrevet kronikker for Le Figaro Littéraire frem til han begynte å snakke om å være kandidat. Da tenkte redaksjonen i avisen at han ikke kunne stille opp både som journalist
og som potensiell kandidat til presidentvalget, så han måtte tre tilbake. Mm. Og det er usikkert, gitt på en måte hvordan ting utvikler seg etter hvert, det er usikkert om han skal tilbake til avisen. Det er sterke røster innad de fire som ikke ønsker å ha ham tilbake, egentlig. Mm. Så dette er på en måte Zemmour som journalist. Og så har vi Zemmour som TV-kjendis. Og det er ganske viktig, fordi du stilte meg et spørsmål om Donald Trump. Ja. Er det noen likhet med Donald Trump? Ja, absolutt. Fordi at mediatiseringen av Zemmour skjedde ikke nødvendigvis gjennom avisartikler, fordi at det er begrenset hvor mye avis franskmenn leser, men det skjer ved at franskmenn ser på TV. Sant? Og hans karriere på TV er interessant. Han begynte blant annet på et program på et TV-kanal som heter ITV, i 2003, og så var han på et program som var ganske populært, som heter Vi har ikke lagt oss ennå, On est pas couché, på France 2, mellom 2005 og 2011. Og så har han hatt et program på radiokanal RTL fra 2010 til 2016, som het Sett som Zemmour. Men da ble han sagt opp, faktisk. Og så i 2011 så ble han vært i et program som heter Zemmour et Nolo, som har blitt forkortet med Zen på TV-kanalen Paris Première. Og jeg må innrømme at jeg har vært en veldig ivrig tilskuer av dette programmet, for jeg synes det var en veldig frisk tone i dette programmet. Nolo er en typisk venstre-sentrumsjournalist, mens mot Polen var jo Zemmour som var klart forankret på høyresiden, på den konservative høyresiden. Så det har alltid vært morsomt å se de to snakke sammen, for de var veldig ulike, og så var det en veldig frisk tone i debattene som de hadde med gjestene. Så det var på Paris Première, men nå, etter at han ble antydet som kandidat, så måtte han også tre tilbake, og nå fortsetter Zen, altså Zemmour et Nolo, men uten ham. Han kan bli gjest, men han får ikke være lov å være med i programmet frem til valget over. Det siste som er interessant, da virkelig karrieren tok fart, det var da han begynte på TV-kanalen 7 News, og det er mye å si om den TV-kanalen, som er egentlig en høyrekonservativ TV-kanal, som styres av en milliardær, fransk milliardær, som heter Bolloré. Og Bolloré har en ambisjon om å bruke den TV-kanalen til å forfekte et veldig konservativt syn på Frankrike. Han er veldig opptatt også av kristendom og katolisisme. Der fikk Zemmour innpass i et program som heter Face à l'info mellom 2019 og 2021. Og da måtte han også tre av fordi at han var blitt en potensiell kandidat som kanskje vil kunne bli kandidat etter hvert. Så det er mindre usikkert om man skal tilbake til den TV-kanalen og dette programmet, fordi at han forfekter et virkelighetsbilde som passer veldig godt med profilen i kanalen. Og presidenten for CNews har jo sagt at Zemmour hadde sin full plass etter valgkampen hvis han ønsker å komme tilbake. Siste ting som kan nevnes om Zemmour, det er de bøkene som er skrevet. Han har, for det første så har han vært en typisk journalist som har skrevet biografier. Så han skrev en biografi om tidligere statsminister Edouard Balladur, som tapte mot Jacques Chirac i presidentvalget i 95. Så han skrev en bok i 95 som var en biografi av Balladur. Så skrev han en biografi av president Chirac, som kom ut i 2002. Jeg tror den heter Mannen som ikke elsket seg selv. Hvor han hadde sett veldig høyt på Jacques Chirac, og den boken var egentlig et angrep på Chirac, hvor han mente at Chirac hadde fornektet seg selv som høyrepolitiker og hadde blitt en sentrumspolitiker som ikke hadde noen ting med hva gaullismen sto for i utgangspunktet. Så etter det så har han skrevet bøker som er mer og mer polemiske. Han skrev et bok som heter Det første kjønnet i 2006, som var et angrep på feminisering av samfunnet i Frankrike, og på en måte kravet om at kvinner skal få mer plass i det franske samfunn. Han mente i den boken at kvinner og makt passer ikke sammen, og med en gang kvinner får maktstillinger, så utvannes makten. Og dermed så ønsket han på en måte
en vei tilbake til en mer tradisjonell kjønnsfordeling mellom menn og kvinner. Han ønsker at kvinner skulle holde seg vekk fra maktstillinger eller maktsituasjoner. Og så skrev han en bok som heter Fransk melankoli 2010, en oppfølger som heter Det franske selvmordet i 2014, hvor han begynte å forfekte et sånn dramatisk bilde av et Frankrike som går i oppløsning. Han fulgte opp med Fransk skjebne i 2018, og så er det hans siste bok som kom nå ut for noen uker siden, som heter Frankrike har ikke sagt sitt siste ord, som er egentlig et slags ikke-program for en enda ikke-kandidat. Og det er det som er veldig interessant, fordi at han er både en ikke-kandidat i dette valget, samtidig som han promoverer sin bok og tjener en god del penger ved å arrangere svære møter hvor flere tusen franskmenn kommer, enten for å høre litt om innholdet i boken, eller for å høre på den potensielle kandidaten til presidentvalget. Til slutt, så hvis man skal presentere han, så kan man si at han har vært i søkelyset for justis et par ganger, og han har flere dom på seg. I 2011 så han en dom for diskriminering, og i 2018 han en dom for hat mot muslimer. Og på bakgrunn av av enkelte uttalelser han har kommet nå ganske nylig, så vil han igjen blitt undersøkt av rettsvesenet i Frankrike for tvilsomytringer. Så dette er mannen. Ja, det er mannen. Da har vi hørt om å få tegnet oss et bilde av Erik Zemmour. Frank, du snakket om at Zemmours bakgrunn fra Algeri og hans familie fra Algeri, har det noen innvirkning på hvordan han tenker om Frankrike i dag? Vet du hva, Elin? Etter å ha lest flere bøker som han har skrevet, så tror jeg det faktisk. Jeg tror at det handler om å gjenoppleve et trauma fra barndommen. Som han ikke for så vidt opplevde selv, fordi at han er født i Frankrike, så han har ikke opplevd på noe tap av det franske Algeri. Men når han snakker om, Frankrike i dag, så beskriver han et Frankrike som er i ferd med å miste seg selv, som er i ferd med å forvitre og forsvinne, fordi at landet oversvømmes av innvandrere. Når han blir spurt om hva skal vi gjøre med det da, hva skal du gjøre, hva er din løsning for det? Da sier han at okay, da må muslimer velge. Enten så må de velge å følge republikkens idealer og prinsipper, eller så må de tilbake hjem igjen. Og da blir han møtt med følgende utsagn. Men de er født i Frankrike, du kan ikke gjøre det. Og da kommer han med dette svaret i en av bøkene han skrev. Ja, men det gjorde de mot oss i 1962. Det vil si at Algeriet kastet oss ut av Algeri i 1962. Hvorfor skulle vi ikke gjøre det i dag? Så for meg så er det en direkte sammenheng mellom hans familiehistorie, med det som skjedde i betapet av det franske Algeri, og frykten eller redselen for at dette skjer igjen i dag, i dagens Frankrike. Og fellesnevneren for begge to, det er muslimer. Algeriet er muslimer. Franske muslimer er også muslimer. Begge ganger så er det en muslimsk trussel som fører til tap. Da er koblingen, tror jeg. Interessant. Du nevnte gaullismen, og jeg tenkte vi kunne følge opp det litt videre, fordi at Zemmour, han har jo for så vidt sagt at han er ganske fornøyd med å bli sammenlignet med Donald Trump, men en som han også veldig gjerne vil bli sammenlignet med, som han på en måte knytter seg til, da, er Charles de Gaulle. Tidligere president. Kan du si noe om den presidenten, og hva er det eventuelt som Zemmour på en måte ønsker å oppnå ved å knytte seg til hans politikk? Ja, ditt spørsmål er todelt. Når det gjelder Donald Trump, Zemmour ser noe likheter med Donald Trump når det gjelder to ting. Når det gjelder på en måte teknikken, valgteknikken, hvordan Trump kom til makten, hvordan han utnyttet medier for å forfekte sitt budskap, og hvordan han klarte å splitte høyresiden i USA, kapre partiet. Altså, i motsetning til Trump, så har Zemmour ikke kapret det konservative partiet i Frankrike. Men budskapet han, som er veldig provoserende, som er veldig radikalt, ligner veldig mye på budskapet til Trump. Så når det gjelder budskapet til Trump, og når det gjelder bruk av medier for å komme i rampelyset, så
jeg kjenner han selv, at han har vært veldig inspirert av Donald Trump, og spesielt valgkampen i 2016. Når det gjelder De Gaulle, så hvis man ser på det bildet som Zemmour har av Frankrike, Zemmour vil tilbake, Zemmour er en reaksjonær politiker, eller reaksjonær, det betyr at han er imot progressive krefter i samfunnet, han er imot endringer i det franske samfunnet, han vil tilbake til det tradisjonelle franske samfunnet, som var hvit dominert, som var mannsdominert, og Frankrike var en stor makt i verden, og helst også en kolonimakt. Han mener blant annet at han takker Frankrike for at Algerie ble kolonisert, for at Frankrike tok med seg sivilisasjonen til Algerie. Så han vil tilbake til dette Frankrike. Og De Gaulles tid, De Gaulle var jo president i Frankrike mellom 1958 og 1969, omtales veldig ofte som en type glanstid for Frankrike. Da var Frankrike en stormakt som var respektert internasjonalt, og da hadde Frankrike en sterk leder innad, som også var respektert, og da hadde man et Frankrike som fortsatt var en politisk stormakt, var en atommakt, hadde en sterk industri, hadde en vekst som lå foran Tysklands vekt. Så i dag så vil alle politikere se tilbake til den perioden til gaullismen som en slags glanstid, et glansbilde, en modell. Hvis man skal tilbake til noe som er det ekte Frankrike, så må det være på en måte gaullismens tid. Det må være det Frankrike fra 1950-tallet. En form for nostalgi da? Et nostalgisk syn på et Frankrike som ikke lenger finnes for Zemmour, og som man må tilbake til, men det koster. Men han er også veldig opptatt av Napoleon. Han er veldig opptatt av store franske ledere, som statsledere, som Ludvig den 14. Alle konger, franske konger som har betydd noe. Zemmour er generelt mindre begeistret for det som kom etter den franske revolusjonen. Jeg ville kalle han for antirevolusjonær. Nå er vi innom en del navn her, men jeg tenkte vi skulle kaste inn et navn til i ringen her. Marine Le Pen. Zemmour, når han på en måte har blitt veldig synlig nå, og også vært diskusjon rundt at han skal melde seg på i presidentvalgkampen, så har det også vært snakk om at han er en mulig motstander, en mulig konkurrent til Marine Le Pen. Kunne du sagt litt om det? Og ja. Hvem er Marine Le Pen? Kan vi kanskje fort nevne? Også? Marine Le Pen er leder for partiet Nasjonal Samling. Det høres litt merkelig ut i norsk sammenheng, men ja. Men det heter faktisk Rassemblement National, nasjonalsamling. Mm. Og det partiet byttet navn kort tid etter presidentvalget i 2017, og het tidligere Nasjonal Front. Og stifteren for partiet var jo Jean-Marie Le Pen. Og Jean-Marie Le Pen var jo selv en politiker som kom fra det ytre høyre, og som hadde på begynnelsen av 70-tallet samlet bitene av ytre høyre, den ytre høyre side i Frankrike, for å stifte et parti hvor disse kreftene kunne forenes. Så Marine er datteren til Jean-Marie Le Pen. I motsetning til Jean-Marie Le Pen, så har hun forsøkt å moderere budskapet i partiet for å få Nasjonal Samling til å bli mer akseptert. Så vi har kalt det for en normalisering av Nasjonal Samling. Så hun har beveget seg egentlig på mange punkter. Hun har beveget seg fra det ytre høyre til noe mer nærmere, ikke sentrum til det, da vil det gå for langt, ja. men noe som er de konservative høyre, verdikonservative høyre. Mm. Og samtidig så har hun kapret en god del velgere fra et parti som Kommunistpartiet, som begynte å forvitre på 90-tallet i Frankrike. Så partiet Nasjonal Samling står på to bein i dag. Altså, når det gjelder innvandring, sikkerhet, så er partiet veldig dominert av konservative verdier. Og når det gjelder økonomi, så er partiet veldig nødvendig av å appellere til disse venstre velgerne fra tidligere kommunistparti. Og det er sånn skjev, så man går litt i spagatten. Zemmour mener at Marine Le Pen har beveget seg alt for mye til venstre. At hun har forlatt egentlig det som er partiets identitet. Han selv definerer seg ikke som et medlem av Nasjonal Front eller Nasjonal Samling. Han selv definerer seg som en gaullist. Men
det gaullistpartiet han snakker om, det var det gaullistpartiet som var på 80-tallet i Frankrike. Det vil si før gaullistpartiet ble overtatt av Jacques Chirac, og før Jacques Chirac sviktet gaullismen ved å bevege seg stadig mer mot sentrum. Så budskapet til Zemmour, det politiske budskapet, er jo at han er ikke som Marine Le Pen. Han mener at Marine Le Pen aldri kommer til å vinne valget, fordi at hun kun får med seg velgere fra arbeiderklassen. Men Zemmour mener at den eneste måte for det patriotiske høyre, som han kaller det for, eneste måte å vinne på, det er å forene velgere med mer folkelig bakgrunn med den delen av borgerskapet som er patriot. Så han ser for seg, han kan gjøre noe som Marine Le Pen ikke kan gjøre. Han kan forene delen av de velgerne fra høyresiden som kommer fra altså som har bakgrunn fra arbeiderklassen, også de velgerne som kommer fra borgerskapet og som tilhører høyresiden, men en høyreside som ikke kjenner seg inn igjen i liberalismen. Det er forskjellen mellom de to. Så for han så er det, han har sagt og han har gjentatt at Marine Le Pen aldri kommer til å vinne valget, fordi at hun aldri kommer til å få til en kombinasjon av velgere. Nei. Spennende. Men så er det jo slik at Zemmour, han har jo steget veldig på meningsmålingene. Og det er jo interessant i seg selv at han har ikke annonsert sitt kandidatur enda. Han stiller ikke offisielt til valg for president, men likevel så er det meningsmålinger som har gitt han ganske mange prosent. Jeg tror det til og med Zemmour og Le Pen til sammen har jo, som da representerer begge to det ytre høyre i Frankrike, de har jo fått over 30% oppslutning i meningsmålingene. Men akkurat nå, på det tidspunktet hvor vi spiller inn dette opptaket, så ser han ut til å gå tilbake igjen på meningsmålingene. Hva kan grunnen være til det? Først å fortelle litt om fremgangen. Dette er en veldig spesiell fase i valgkampen. Det er egentlig en innledende fase. Valgkampen har egentlig ikke helt begynt, fordi at et parti som Høyrepartiet Republikanerne har ikke utnevnt sin kandidat enda. Den kandidaten blir utnevnt 4. desember. Samtidig så er det veldig mange kandidater på venstresiden. De klarer ikke å bli enige om en felleskandidat, og dermed så er det litt full forvirring på venstresiden. Og i meningsmålingene så gjør de det ganske dårlig alle sammen. Slik at på venstresiden så er det kaos, på høyresiden så er det usikkerhet. Så det er et lite vindu av opportunitet for en kandidat som ønsker å komme i rampelyset, som Zemmour. Og Zemmour har jo vært populær frem til nå fordi at han kunne utnytte dette vinduet som jeg snakker om. Fordi at han kommer med et veldig klart og radikalt budskap. Altså det er jo en slags valgkamp for ham. Det handler om innvandring. Det er for mye innvandring i Frankrike. Frankrike invaderes. Han snakker om, han gjentar, eller han bruker et begrep som en forfatter som heter Renaud Camus har brukt, som er den store utskiftning. Det vil si at det franske folket er i ferd med å bli byttet ut med en annen befolkning, men ikke europeisk befolkning. Så han hamrer løs på innvandring. Og ikke minst han hamrer løs på islam, og mener at islam og islam er ikke kompatibelt med de republikanske sekulære verdier, og muslimer må velge hvor de står. Så et veldig radikalt budskap som forfektes i en ganske gudstig periode hvor ting ikke er skjøtt fart ennå, har gjort at han steg i meningsmålingene. Jeg kan legge til en ting, og det er jo at det har vært litt sånn, det har vært tvil om hvorvidt Marine Le Pen virkelig var en god kandidat for Nasjonal Samling. Alle husker den tragiske debatten vi hadde med Emmanuel Macron ved annen omgang av presidentvalget i 2017, hvor hun visste for hele befolkningen at hun var udugelig, og ikke kunne sakene sine. Så den kombinasjonen av full kaos og forvirring på venstresiden, uklarhet på høyresiden, og tvil i Nasjonal Front åpner et rom for en begavet kandidat som
Og det ingen tvil om at Simon begavet. Han veldig flink retorisk, men og han hamrer løs det den ene saken som, som kan få han til å stige i meningsmålingene. Og så det spørsmål om den fokuseringen på innvandring, det nok til å kunne vinne et valg? Altså en valgkamp i Frankrike, det er lenge. Altså man skal holde ut lenge, og man skal etterhvert kunne gi konkrete svar på franskmennenes problemer i dagliglivet. Hva gjør jeg med kjøpekraften min? Hva gjør jeg med helsesystemet? Hva gjør jeg med altså, alle disse konkrete problemer som Zemmour egentlig ikke har sett på tidligere, fordi at han har fokusert kun på en ting. Det jo Frankrike som går i oppløsning på grunn av innvandring og på grunn av utskiftningen av befolkningen og muslimenes plass i samfunnet. Så han har på en måte ingen program som kan respondere, som kan svare på franskmennenes spørsmål om hva blir livet for meg? Hvordan kommer mitt liv til å være om 6 måneder, 1 år? Så du ser at de siste ukene så begynner folk å gå lei. Så de begynner å etterlyse noe mer, noe mer konkret budskap, noe mer konkrete svar på konkrete problemer, og det får de ikke, for at han har ikke jobbet med det. Og så har det et spørsmål også om man fysisk kan holde ut, for at det fysisk og psykisk, for det et lite trekk ved Simon som interessant, som jeg påpekte i den lange innledningen som jeg la om han. Dette en 19-årig gud, sant? Dette en gud som slet med å få innpass i det franske samfunnet, som fikk anerkjennelse, men ikke helt på toppen. Han ble aldri helt en del av eliten. Han måtte slite seg gjennom en lang vei for å bli akseptert i denne eliten. Og når han møter motbør, når han begynner å motsies, når hans argumenter ikke lenger godtas av alle som en sannhet, da begynner han å stamme i de debattene som har vært. Og så begynner han å gjenta seg, og så begynner han å bli uklar. Han mister troverdighet som kandidat. Og husk, det er fremdeles veldig tidlig i valgkampen. Altså, valget jo i april neste år. Og han har ikke sagt om han kandidat. Hvorfor skal man høre på noen som gjentar det samme hele tiden, og som ikke kandidat ennå? Så han har et posisjoneringsproblem, fordi at folk nå vil vite, skal du være kandidat, eller skal du ikke være kandidat? Hvis ikke du kandidat, så orker vi ikke å høre på deg lenger. Men det ikke noe frist for å liksom annonsere sitt kandidatur? Nei, Macron kommer sikkert til å gjøre det tidlig i januar eller februar, så Macron jo president. Ja. Men du kan si at etter en stund, når venstresiden har fått sine kandidater, når høyresiden har fått sin kandidat, og når Marine Le Pen den opplagte kandidat for Nasjonal Front, og når Macron tenkt som en, han vil nødvendigvis stille opp til den valg, så vil han være den eneste som ikke har sagt tydelig frem at han kandidat, så han har et troverdighetsproblem. Ja. Og en annen ting som gjør at han mister støtte i meningsmålingene, jo at Marine Le Pen slet en periode etter sommeren med å på en måte stige igjen i meningsmålingene, men har begynt å gjøre det nå. Ja. Og høyresiden kommer til å utnevne en kandidat. Så det han satset på var jo at høyresiden skulle bli splittet, kommer ikke til å skje. Høyresiden kommer til å ha en kandidat, Macron kommer til å bli kandidat, Le Pen kommer til å bli kandidat, og der spørs det om det plass til ham. Det ikke sikkert. For det jo noen som også tar til ordet for at, at Le Pen og Zemmour bør slå seg sammen og på en måte forene krefter, og på den måten kanskje kunne klare å slå Macron i valget neste år. Det sannsynlig? Og hvis man skal titte litt inn i spåkullen, da, hvem tror du Macron vil eventuelt møte i en annen valgkamp? For det første, kan de slå seg sammen? Jeg har faktisk lurt på hele tiden om ikke dette var et stort show fra hans side. Ja. Om han virkelig mente å bli kandidat. Mm. Jeg er fortsatt usikker på at han virkelig mener å bli kandidat. Han promoverer sin bok, tjener masse penger både på salg av bok og på disse møtene som han arrangerer. Og hvor, ingen tvil om at det flere tusen mennesker som kommer hver gang for å høre på ham. Mm.
Så han har appell I en del av den franske befolkningen. Men samtidig så har han gått, han har gjennomgått en radikaliseringsprosess de siste årene. Når han snakker om en pågående borgerkrig I Frankrike, og hvordan antyder at franskmennene nesten må gripe til våpen for å forsvare seg, så har han gått såpass langt ut på ytterhøyre og enda lenger ut enn Marine Le Pen og Nasjonalsamling, at det begynner å bli problematisk for han å alliere seg med Marine Le Pen. Det ikke sikkert Marine Le Pen ønsker å ha en symbol som I dag oppfattes som alt for ekstrem. Ja. Det jo på en måte... Men altså det på en måte hvor de står politisk. Marine Le Pen, og det helt utrolig, klarer å fremstille seg selv I dag som en moderat politiker I forhold til dem også. Hvem hadde sagt det? Hvem hadde sagt det for 5 år siden? 2017, valgkampen 2017, Marine Le Pen ville ta Frankrike ut av EU og ut av EU-solen, ikke sant? Og selvsagt innvandring har alltid vært I stedet. Mens I dag så fremstår hun nesten som ganske moderat I forhold til Zemmour. Så den radikaliseringsprosessen I Zemmour har jo ført han nærmere de aller mest ekstreme kreftene på fransk ytterhøyre, monarkistiske krefter, revisjonistiske krefter. Vi har ikke snakket om budskapet, men når han begynner å så tvil om hvorvidt Dreyfus var uskyldig I Dreyfus-saken på slutten av 19-århundre. Dreyfus var en fransk jøde. Ja. Når han så tvil om hvorvidt de Gaulle var en stor figur under 2. verdenskrig, og I hvert fall om Pétain som ledet Frankrike virkelig samarbeidet med tyskerne, eller prøvde å beskytte franske jøder. Mm. Altså, han driver revisjonisme på alt som er av betydning I moderne fransk historie. Mm. Og dette jo langt ute på ytterhøyre. Ja. Og det begynner også velgerne å innse. Når det gjelder hvem velgerne til Zemmour? Jeg tror de kan deles i tre bolker. Mm. Den ene det velgerne til Marine Le Pen, og da tar han ca. 30%. Han har stjålet 30% av Marine Le Pens velgere, og det det som forklarer hvorfor Marine Le Pen gikk ned I meningsmålingene. Og så har han tatt omtrent 30% på høyresiden, det vil si fra de partiet republikanerne. Og dette jo velgere som veldig konservative, og som vil ha en strengere innvandringspolitikk, som vil ha en sterkere stat, som vil at kriminalitet skal bekjempes mye hardere. Så 30% av høyresiden. Også den siste, husk, 30% hos Le Pen, 30% fra republikanerne, og 30% fra sofasitterne, som ikke gikk og stemte I 2017. Så det på en måte hans velgere, og hvis man ser på Marine Le Pen og Zemmour, så jeg ikke I tvil om at skulle han ikke stille opp til valg, eller skulle han komme bak Marine Le Pen etter første omgang av valget, jeg gjentar at jeg minner om at etter første omgang så det bare de to kandidatene som har fått flest stemmer som går videre til andre omgang, så kan man ikke utelukke at han selv oppfordrer velgerne sine til å stemme på Le Pen, eller at velgerne selv tenker på at ok, men da, han blir ikke med videre, men da går vi tilbake til Marine Le Pen. Er det nok til å vinne presidentvalget? Det vanskelig å si, for du skal fremdeles ha 50% av stemmene pluss 1 stemme for å vinne valget. Ja. Du ba om scenarier. La oss leke litt med tanken. Jeg synes alltid det veldig morsomt å leke med det der. Da skisserer jeg flere scenarier. Punkt 1. Macron videre til andre omgang. I dag så har han 24-26% I meningsmålingene. Det ser ganske sikkert ut at han skal videre til andre omgang, men ting kan skje. Vi vet ikke hva som skjer med covid-krisen, vi vet ikke om det blir en sosial eksplosjon I landet. Alt veldig flytende, men vi tar for gitt at han går videre til andre omgang. Hvem kan han møte? Første scenario. Han møter det som har vært planlagt hele veien siden 2017, Marine Le Pen. Ja, sånn gjentagelse. Altså da får vi returoppgjør. Ja. Da får vi håpe at Marine Le Pen gjør en bedre figur enn I 2017. Ja. Eller, kanskje ikke forresten. Annen mulighet. Høyre kandidaten som vinner primærvalget i det partiet republikanerne 4. desember,
kvalifiserer seg mot Macron. Da får vi et oppgjør mellom Macron og en kandidat fra høyresiden. Vi vet ikke hvem ennå. Det vil være spesielt, fordi det vil være egentlig to kandidater fra høyresiden. Tredje scenario, Zemmour blir kandidat, stiller opp til valget, går forbi Marine Le Pen, møter Macron ved annen valgomgang. Gitt hans ekstreme radikale posisjonering, så ser jeg ikke for meg i det hele tatt at han kan vinne. Nei. Han kan til og med få mindre oppslutning enn det Marine Le Pen fikk i 2017. I mine scenarier så ser jeg ikke i det hele tatt et scenario hvor venstresiden kommer inn. Nei. Nei, for, venstrepartiene er for splittet, og de har hver sin kandidat. Så 2022 blir en gjentagelse av 2002, hvor ingen kandidat gikk videre til annen omgang, fordi det var for mange av dem. Og de klarer ikke å bli enige, delvis på grunn av sterke egoer, delvis fordi de ligger langt fra hverandre programmatisk. Så dette er de scenariene som jeg ser for meg. Le Pen, Macron, eventuelt variant Zemmour-Macron, eller Macron mot en høyre kandidat som blir utnevnt 4. desember. Vi vet ikke helt ennå hvem det blir. Problemet på høyresiden er jo at de har et program som ikke skiller seg noe særlig fra Macron. Eneste måte for dem å skille seg fra Macron er jo å bevege seg mer mot høyre og mot nasjonal samling og Zemmour når det gjelder på en måte temaer som indre sikkerhet, innvandring, grenser. Så Zemmour har en impact på den politiske debatten på fransk høyreside. Jeg ville gå så langt som å snakke i. For 20 år siden så snakket man om en lepenisering av den franske politikk. I dag så ser vi en semoisering av fransk politikk, særlig på høyresiden, som farges av noen av temaene og noen av perspektivene til Zemmour. Det er veldig spennende, og det bringer meg egentlig inn på det siste spørsmålet jeg har, som er litt sånn å heve blikket litt, og så se litt på den politiske situasjonen i Frankrike. Det kan se ut, i hvert fall for meg, så kan det se ut som det har blitt en mer normalisering av temaer og meninger som på en måte preger den ytre høyresiden i fransk politikk. Ser du det samme også, og vil det, kan det utgjøre en utfordring, en vanskeligere debatten og diskusjonen knyttet til det kommende presidentvalget? Jeg tror det er riktig å si at franske velgere beveger seg mer mot høyre. Men de franske folket er jo veldig høyrevridde i utgangspunktet. Franskmenn er konservative. Av og til så stemmer de på en venstrekandidat, ikke sant? Men hvis man ser under den femte republikk, så har det ingenting skjedd så ofte. Det er som regel høyresiden som styrer landet, ikke sant? Men høyresiden er jo splittet i to. Du har jo den moderate, EU-vennlige, pro-globaliseringshøyde, ikke sant? Og så har du det mer verdikonservative, mot innvandring, mot det multikulturelle samfunnet, kritisk til åpne grenser. Disse to høyresidene har jo alltid sameksistert. Det man ser i dag er jo kanskje tendenser til mer splitting mellom disse to høyresidene, ikke sant? Den ene går til Macron, og den andre går videre østover, skal vi si, eller mot høyre, hos Zemmour og Le Pen. Så, men disse politikerne, de er først og fremst opptatt av å vinne valg. Det vil si at de kommer ikke på ting av seg selv. De kjenner litt på sin stemning blant velgerne, og så prøver de å komme med et budskap som passer på en måte hva velgerne vil høre. Og når velgerne er redd for tapet av den franske identiteten, utfordringen som multikulturalitet bringer med seg, når velgerne er redde for delokalisering av franske bedrifter i utlandet, når de er redde for åpne grenser, ikke sant? Da må du komme med en sånn ferdig fiks som velgerne kan kjøpe. Så det er alltid det er en tango egentlig mellom velgere og politikere, hvor velgerne gir impuls til politikere,
Og så kommer politikerne og, og fanger opp på en måte de temaene som interessant og uttrykker dem politisk. I Zemmours tilfelle så har vi en mann som har gjennomgått en gradvis radikalisering og som har konstruert et bilde av et idealisert Frankrike som fantes, riktig nok kanskje på 50-tallet. Men et spørsmål om hvor mange i dag vil gå tilbake til Frankrike på 50-tallet. Og jeg tror oppriktig at Zemmour er forelsket i dette Frankrike fra 50-tallet. Eller kanskje fra 1900-tallet, eller fra 1800-tallet, eller monarkismen. Men Zemmour er egentlig ikke opptatt av velgerne, han er ikke opptatt av folk. Han sliter med å svare på folks hverdag, altså hverdagsutfordringer, fordi at han bare forfekter et intellektuelt konstruert bilde av et Frankrike som stort sett ligger i bunnen hans. Ja, riktig. Så oppsummert så kan man vel egentlig si at han elsker Frankrike, men han elsker ikke franskmenn og franskvinner. Han kunne ha skrevet en bok, jeg tenker på den bok som han skrev om Chirac, mannen som hatet seg selv. Man kunne ha skrevet en bok, mannen som ikke elsket seg selv, og som heller ikke elsket franskmenn. Men han elsker dette Frankrike som står ovenfor alt. Husk på at han var en liten gutt med innvandrerbakgrunn, og jøde tillegg som måtte få innpass i dette samfunnet. Han ga alt for å bli en del av det samfunnet. Og det skaper et veldig restriktivt og et veldig hardt bilde, egentlig. Og det slår ut, tenker jeg, i, radikaliseringsforløpet som han ser ut som. Veldig spennende. Tusen takk, Frank Orban, for å ha gitt oss et innblikk i Erik Zemmour, og også knyttet opp mot den franske presidentvalgkampen som kommer til neste år. Og tusen takk til dere som har fulgt en ny episode av Arias Fokus.